Det var en gang, i et langt borte land, bodde det to brødre, Ali Baba og Kasim. Ali Baba, en ærlig tresnekker, var en snill og ærlig mann. I mellomtiden var Kasim, den eldre broren, en sjalu og grådig mann med et ondt hjerte. En dag, da Ali Baba klippet og samlet tømmerstokker i skogen, så han en stor gruppe rytter komme mot ham. Skjelvende av redsel klatret han opp et tre, til og med eselet hans ble så redd at den skjulte seg bak buskene. Herregud! 1, 2, 3, 40 av dem! Jeg tror at dette er de berømte 40 røverne som stjeler gull og juveler. Jeg må bli her oppe til de er borte. Ali Baba begynte nysgjerrig å se på de 40 tyvene. Røverenes leder gikk av hesten sin foran en stein og ropte: Sesam, sesam, åpne deg opp! Med en høy krasjlyd åpnet en stor stein som fungerte som en dør, og mennene kom inn i hulen. Jeg burde ikke klatre nedover treet. Jeg bare vente her. De hadde alle poser. De gjemmer sannsynligvis de stjålne varene inne i hulen. Å Gud, hjelp meg! Skremt og forvirret, Ali Baba beveget ikke en muskel og ble stille og ventet opp på treet. Etter en stund åpnet den enorme stenen seg igjen, og tyvene en etter den andre kom ut. Sesam, sesam, lukk deg! Røverne satte seg på hestene sine igjen og red av gårde. Selv om Ali Baba var redd, var han veldig nysgjerrig på det som var inne i hulen. Han klatret nedover treet, gikk til inngangen til hulen når han var sikker på at tyvene var borte. Han sa de magiske ordene: Sesam, sesam, åpne deg opp! Huledøren åpnet seg med en rumlende lyd. Wow, den åpnet da jeg også sa det. Ali Baba kom litt nølende inn i hulen. Det var mørkt inne. En smal gangvei førte til hulens dybde. Etter å ha gått noen minutter, nådde han et åpent rom. Det var her tyvene oppbevarte alle sine skatter. Ali Baba ble overrasket over det han så. Han kunne ikke tro øynene. Alt gullet, juvelene og myntene tyvene hadde stjålet var stablet rundt hele hulen. Han var så forundret. Jøss, det er her de gjemmer alt stjålne varer. For en stor skatt. Gud vet fra hvor og hvem de stjal alt dette. Uansett, jeg tar en sekk av dette og drar før tyvene kommer tilbake. Sesam, sesam, åpne deg opp! Han kom seg opp på eselet sitt og red hjem. Da han kom hjem, fortalte han alt som skjedde til kona si. Hun gledet seg utrolig over deres store formue, men var også veldig nervøs. Ali, disse gullmyntene er ikke våres. Vi burde begrave dem inntil vi finner ut av hva vi skal gjøre med dem. Du har det rett, men jeg lurer på hvor mye gull det er her. Jeg er nysgjerrig, jeg også. Skal vi telle dem? Å telle dem er ikke lett. La oss låne min bror Kasims vekt. Vi veier dem og skjuler dem. Dagen etter dro Ali Babas kone til Kasims hjem for å låne vekten. God morgen. Kan jeg låne vekta deres? Kona til Kasim var en veldig nysgjerrig kvinne, så før hun overleverte vekten til kona til Ali Baba, la hun en tyggegummi under vekten. Hun ønsket å vite hva de skulle veie.
Da Ali Babas kone kom hjem, hun ga vekten til Ali Baba, og de begynte å veie gullet. Og så begravde de gullet i hagen som de hadde avtalt. Neste dag returnerte de vekten, men de hadde ikke lagt merke til at en gyllen mynt satt fast i tyggegummen under vekten. Både Kasim og kona hans ble overrasket. Himmel! Hvor fant min bror disse gullmyntene? Jeg har ingen anelse. Jeg trodde de ville veie mel eller noe lignende, men de veide gull. Dette må jeg finne ut av. Jeg skal få sannheten ut av ham. Siden han var en grådig mann, skyndte han seg til Ali Babas hus for å finne ut hva han hadde fått gullmyntene fra. Hei, Ali. Noe rart skjedde. Jeg fant en gullmynt festet til en av vekstkålene. Du er en fattig tresnekker. Hvor kom gullmynten fra? Ali Baba ville ikke svare først, men siden han ikke kunne lyve, fortalte han broren alt. Å vite hvor grådig broren hans var, advarte han ham på forhånd. Ikke dra dit. Disse gullmyntene er ikke våre. Røverne kan drepe oss hvis de finner ut. Ok. Du er så feig. Derfor er du og vil alltid være en fattig tresnekker. Siden Kasim elsket penger og gull, overså han brorens advarsel. Han tok to esler og skyndte seg til hulen Ali Baba fortalte ham om. Sesam, åpne deg opp. Døren åpnet seg straks. Han ble så fascinert av alt gullet foran seg, at han begynte å rulle på haugene av gull. Hurra! Jeg er rik! Hurra! Han lastet sekkene med gull og gikk til utgangen. Men så husket han ikke de magiske ordene. Hva skal jeg gjøre nå? Var det ris? Åpne deg! Ris! Nei, vete må det være. Åpne deg, vete! Kan det være potet? Åpne deg, potet! Jeg får til denne gangen. Åpne deg, tomat, åpne! Å nei, det vil ikke åpne. Hva var det? Mens Kasim prøvde sitt beste for å huske det magiske ordet, plutselig åpnet døren. Røverne var tilbake. De fanget Kasim med sekkene på skulderen. Hvem er du? Hva gjør du i hulen vår? Hvordan kom du deg inn? Jeg heter Kasim. Jeg er Ali Babas eldre bror. Han fortalte meg om hulen din og sendte meg for å hente mer gull. Vær så snill, tilgi meg. Jeg er uskyldig. Gå og hent Ali Baba i stedet. Til tross for det han sa, bandt røvernes leder Kasim fast med et tau. Fortell meg nå hvor jeg kan finne denne Ali Baba. Veldig redd gjorde han som han ble fortalt. Røvernes leder ville ikke at noen skulle vite om deres hemmelige hule, så han ønsket å finne Ali Baba for å fange ham og putte ham i hulen. Siden Kasim kom ikke tilbake hjem den natten, kona ble veldig bekymret. Hun dro til Ali Baba og fortalte ham at Kasim ikke hadde kommet tilbake, og at hun var bekymret og var veldig lei seg. Ali Baba mistenkte hva som kunne ha skjedd. Rett før han dro, la han merke til at det var et kryss malt på døren hans. Hva er dette tegnet? Jeg tror jeg vet hva det er. Gi meg noen minutter. Jeg kommer straks tilbake. Som en smart kvinne forsto Ali Babas kone at røverne hadde merket huset deres. Så hun kom med en plan. Hun malte et kryss på hver dør i nabolaget for å forvirre tyvene. Ved midnatt, da tyvene kom til nabolaget for å hente Ali Baba, så de at hver eneste dør var merket med et kryss. De kunne ikke fortelle hvilket sted Ali Baba var. Alle dører er merket. Vi finner ikke Ali Baba. Vi må komme tilbake en annen gang.
Dagen etter fant røverens leder ut nøyaktig hvor Ali Baba bodde. Han gjemte røverne sine på 40 tønner og fylte den 41. tønne med olje. Han banket på døren til Ali Baba. God kveld. Jeg er en oljekjøpmannen. Jeg har reist veldig langt. Kan du la meg overnatte her? Til gjengjeld vil jeg gi deg et fat olje. Som den godhjertede mannen Ali Baba var, ønsket han å hjelpe, så han slapp ham inn. Ja, bare kom inn. Vi var i ferd med å spise middag. Du er velkommen også. De satt ved bordet. Mens Ali Baba og røverens leder spiste, ble Ali Babas smarte kone mistenkelig for maten. Hun gikk ned til kjelleren og sjekket tønnene. Er dere der inne? Ja, er det på tide? Skal vi komme ut? Ikke ennå. Vent på instruksjonene mine. Ali Babas kone skjønte hva som foregikk og skyndte seg til kjøkkenet. Hun kokte litt olje i en gryte og helte den på en av tønnene. Tyven, som var gjemt i tønnen, skrek av smerte da han ble brent og løp ut av huset. Dette varslet de andre røverne, som også forlot huset etter å ha hørt skrikene. Bare røverens leder var igjen. Men nå var han også redd og ga ordren direkte. Hei dere! Gå ut av tønnene! Nå er det tid! Til sin overraskelse så han kone til Ali Baba, som holdt en øse full av kokende olje og sto i veien for ham. For å unngå den sanne skjebnen til gjengen hans, mens han prøvde å flykte, fanget Ali Baba og sønnen ham og bandt ham med et tau. Og de ga ham til myndighetene. Nå var det på tide å redde broren Kasim. Ali Baba skyndte seg til hulen med en gang. Sesam, sesam, åpne deg opp! Kasim var uforklarlig glad for å se broren sin. Takk og lov. Jeg bryr meg ikke om lenger gull eller mynter. Jeg var livredd. Få meg ut av dette stedet. Ali Baba, vær så snill. Du burde ikke tenke så mye av rikdom og gods. Det kan føre til mange problemer. Takk til Ali Baba. Røverne kom aldri tilbake til det landet. Gullmyntene ble fordelt likt til alle som bodde der. Landet deres var velsignet med overflod. Ali Baba og Kasim bodde lykkelig og fredelig med sine familier i alle sine dager. Det var en gang, i et fjernt land, bodde det en familie som het Stahlbaum. Datteren deres het Klara, og sønnen deres het Fritz. På nyttårsaften var Klara veldig spent, så hun ikke kunne sove. Hun ventet spent på at neste dag skulle komme med en gang, men tiden gikk alt for sakte. Å Gud, vær så snill, hør bønnene mine. La det snø i morgen kveld, og la meg få en veldig fin nyttårsgave. Endelig kom nyttårsaften. De pyntet hele huset, og selvfølgelig pyntet dem det store juletreet i stuen. Da Klara våknet om morgenen, trodde hun ikke sine egne øynene. Bønnene hennes hadde blitt oppfylt mens hun sov. Det hadde nemlig snødd hele natten. Overalt var dekket av snø. Mens de to søskene så på snøen som falt fra vinduet, ventet de på at onkelen skulle komme. Endelig så de onkel Drosselmeier på starten av veien kommende. Man kunne se selv langt ifra at den store vesken i hånden hans var full av gaver. Han kommer! Han kommer, mor! Onkel Drosselmeier kommer! Og han har en rompose i hånden! Jeg er sikker på at gavene våre er i posen. Løp og åpne opp døren. Det er kaldt ute. Han må ikke fryse. Barna tok imot ham med glede. Velkommen, onkel Drosselmeier. Velkommen, onkel. Hallo, barn. Den gamle mannen satte seg umiddelbart ved peisen for å varme seg. Onkel, kan du gi meg gaven min, vær så snill? Jeg er så spent at jeg ikke kan vente lenger. Jeg også! Kom igjen, onkel! Ho, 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 ok. Jeg åpner posen med en gang. Onkelen deres åpnet gaveposen og ga den store, vakre esken til Klara og den andre til Fritz.
Klara, som begeistret åpnet esken, skrek av glede da hun så nøtteknekkersoldaten inne i esken. Åh, dette er den beste gaven jeg noen gang har fått. Takk skal du ha. Jeg er så glad du liker den, Klara. På den tiden, Fritz, som så på Klare, åpnet raskt sin egen gave. En stor svart mus kledd som en pirat kom ut av esken. Men Fritz likte ikke gaven sin i det hele tatt. Han ønsket at Klaras gave skulle bli gitt til ham. Han kastet med sinne musen på bakken, tok nøtteknekkeren fra Klaras hender og kastet dem mot veggen. Øynene hans var fulle av sjalusi. Fritz? Jeg vil også ha en nøtteknekker. Jeg liker ikke denne musen i det hele tatt. Hvorfor er Klaras gave bedre enn min? Ikke si slik, Fritz. Gaven din er også fin. Det er veldig snilt av onkelen din som har tenkt på deg og ga deg en gave. Ikke vær frekk, er du snill. Jeg bryr meg ikke. Jeg vil ikke ha denne stygge musen. Klara gikk hvor han falt og så at nøtteknekkeren hadde mistet en arm. Min kjære soldat, jeg skulle danse med deg. Så synd. Jeg fikk ikke engang sjansen til å leke med deg. Ikke vær trist, Klara. Jeg fikser ham med en gang. Han blir så god som ny. Ikke bekymre deg. Onkel Drosselmeier limte nøtteknekkerens arm umiddelbart og fikset ham. Fritz, det du har gjort er ikke hyggelig. Jeg hadde mange flere soldater jeg skulle overraske deg senere. Men nå har du mistet sjansen. Både sint og lei seg over Fritz oppførsel, gjemte onkelen hans esken full av soldater i et skap. Men, onkel! La dette være en lekse for deg. Skamfull over det han hadde gjort, visste Fritz at det ikke var noe han kunne gjøre. Han hang hodet i skam og gikk til rommet sitt. Etter midnatt var det leggetid. Siden det var nyttårsaften, fikk de være oppe så sent, men nyttårsaften var nå over. Alle ønsket hverandre et godt nytt år og gikk til rommet sitt. Klara la seg i sengen sin og holdt det godt til nøtteknekkeren. Mens hun lå og sov dypt, hørte hun noen rare lyder nedenfra. Nysgjerrig gikk hun ned til stuen. I underetasjen var det en tropp av mus kledd akkurat som piratmusen som Fritz hadde fått i gave, vandret rundt og rotet i stuen. Klara! Klara, hvor er du? Kom nede! Klara skjønte at piratmusene lette etter henne, og hun ble veldig redd. Men etter en stund tenkte hun at det ikke var nødvendig å være redd for en liten leketøymus. Det er et lite leketøy. Hva kan det gjøre? Vi kan nok snakke og ordne opp. Hun forlot nøtteknekkeren på toppen av trappen og gikk ned. Og hva var det hun så? De små lekemusene var enda høyere enn henne. Og ikke bare lekene, alle møblene var også enorme. Hun kikket veldig fort rundt og skjønte med en gang hva som foregikk. Det viste seg at det var hun som hadde krympet. Hun var liten. Gud, hva skjer? Hvorfor er jeg så liten? Jeg må flykte før disse musene tar meg. Musene kom stadig nærmere Klara. Vi fanger deg, Klara. Du skal komme til musebyen. Ikke motstå oss. Vi skal ta deg før eller senere. Akkurat da ble alle lekene i stuen levende. Stridsvogner, kanoner, soldater, babydukker og kosedyr begynte alle å gå på vei mot piratmusene. Klara fant den eneste måten å gjemme seg var bak gavene under nyttårstreet. Akkurat som de andre lekene hoppet nøtteknekkeren som fikk liv fra trappene og begynte å bekjempe piratmusene. Han var så modig. Soldatene som onkel Drosselmeier la i skapet hoppet også ned for å hjelpe nøtteknekkeren. Piratmusene ble plutselig sjokkert over et så sterkt forsvar og begynte å trekke seg tilbake. Løp for livet! Vi har blitt beseiret! Hjelp! Klara,
Du kan komme ut nå. Piratmusen har stukket av. Vi har vunnet. Klara, full av frykt, kom ut bak gavene. Alle var veldig fornøyde på grunn av denne seieren. Jeg var så redd, Nøtteknekker. Du reddet meg fra de piratmusene. Tusen takk! Nøtteknekkeren ble plutselig en veldig kjekk soldat og bøyde seg ned og inviterte henne til å danse med seg. Vil du danse med meg, Klara? Selvsagt med glede! De begynte å danse, og akkurat i det øyeblikket kunne de høre en vakker musikk i stuen. Små feer kastet blomster rundt. Blomstene var magiske, og Klara fant seg plutselig i et nydelig ballerinaantrekk og ballettsko. Klara hadde blitt forvandlet til en ballerina. Jeg beundrer deg, Klara. Så fantastisk du danser ballett. Takk. Min største drøm er å bli ballerina en dag. Tror du jeg kan det? Jeg er sikker på at du skal bli en fantastisk ballerina. Da kan vi nevne melodien som spilles akkurat nå, Nøtteknekkerballetten. Når du hører den, tenk på meg, Klara. Fascinerende så alle de andre lekene på den. Klara danset ballett med Nøtteknekkeren i flere timer, snurret rundt og rundt på den ene foten. Det var som om hun fløy i stuen. Men plutselig hørte hun en lyd. Klara! Klara, våkne opp, kjære. Det er allerede morgen. Så du har hatt Nøtteknekkeren i sengen hele natt. God morgen, mamma. Jeg skulle ønske du ikke vekket meg. Jeg hadde en fantastisk drøm. Jeg danset med Nøtteknekkeren. Jeg var en ballerina. Virkelig? Vel, du må være sliten etter all dansingen. Kom igjen, stå opp. Vi venter på deg til frokost. Hun tok virkelig Nøtteknekkeren i henne og begynte å danse med ham. Hun hadde fortsatt melodien i øret. Det var som om drømmen var ekte. Min kjekke Nøtteknekker. Det var en gang, ute i landsbygda, var det tre små griser som bodde med moren sin i et lite hus i skogen. De het Honky, Ponky og Minky. Honky var veldig lat, Ponky var veldig behagelig og bekymringsløs, og Minky, den minste, var flink, fremtidsrettet og en modig gris. Han oppførte seg som om han var faren i huset. Hver gang det var et problem, ville moren alltid løse det sammen med Minky. De andre ville ikke engang bevege en finger. Til tross for at disse tre brødrene var så forskjellige, elsket de hverandre inderlig. På fritiden, etter å ha sovet og spist, lekte de alltid gjemsel i skogen. Honky og Ponky sovnet alltid på stedet hvor de gjemte seg, og Minky fant dem hver gang og vekket dem. På den måten vant han alltid. Minky hadde ingen annen mulighet enn å akseptere brødrene sine slik de var. Jeg er alltid den som må lete. Det er ikke rettferdig. Jeg er så lei av å lete etter dere. La meg sove litt mer. Han vil bruke hele dagen på å lete etter meg. Barn, ikke gå for langt mens dere leker. Dere vet at skolen er farlig. Den er fullt av sultne ulver. Honky og Ponky forventet at moren skulle gjøre alt for dem. Minky hjalp imidlertid alltid til moren sin. En dag tok Minky moren til side. Mamma, dette kan ikke fortsette slik lenger. Vi to er de som alltid tar med ved fra skogen. Du blir sliten av all matlaging. Jeg tror vi burde dra ut i verden om å lære å ta vare på oss selv. Ikke vær latterlig, Minky. Dere er alle barna mine, og jeg er vant til dette. Selvfølgelig, mamma. Men brødrene mine burde lære å ta ansvar.
Det vil være bra for dem også. Hva sier du? Jeg tror du har rett, Minke. La oss snakke med brødrene dine i morgen og fortelle dem hva vi har bestemt. Jeg har spart dere alle litt penger, så jeg deler potten i tre deler og gir den til dere alle. Alle bør bygge sitt eget hus. La oss se hva som skjer. Minkis brødre var sjokkerte over morens idé, men allikevel tok de tre små grisene sekkene sine og la ut på veien dagen etter for å starte sitt nye liv. De var veldig spente. De sa ha det til moren som sto ved døren. Mamma, jeg er lei meg for at jeg opprørte deg ved å være så lat hele tiden. Mor, jeg har aldri hørt på noe du har fortalt meg. Jeg er lei for det. Beklager. Vær så snill og tilgi meg. Fra nå av husker jeg alt du har fortalt meg. Ha det bra. Mamma, ikke vær lei deg for at jeg drar. Etter at jeg er ferdig med huset mitt, skal jeg hente deg. Ha det bra så lenge. Moren deres var veldig engstelig for at noe farlig kunne skje til dem i skogen. Ta vare på dere selv, barn. Gi meg beskjed om hvordan dere har det, og vær forsiktig så dere ikke blir tatt av ulver. De tre små grisene gikk sammen en stund, og så bestemte de hver for seg et sted hvor de kunne bygge. Området var ganske langt unna fra hjemmet deres. Siden Minky ikke stolte på brødrene sine, ønsket han det slik. Han mente at de virkelig burde lære å ta vare på seg selv og ikke løpe rett til moren ved det første problemet de fikk. Det var først Honky som fant et sted for huset sitt. Siden han var så lat, valgte han det enkleste alternativet. Jeg skal lage huset mitt av høy, og når sengen min er klar, da er jeg varm hele vinteren. Jeg slipper å jobbe. Det er litt penger igjen. Et hus bygget av høy er billig. Honky var nesten det samme. Jeg skal lage huset mitt av tre. Jeg vil også male det pent. Hvis jeg leier ut et rom, trenger jeg ikke engang å jobbe. Jeg tror det vil være veldig enkelt å lage et hus av tre. Er dere gale? Hvordan kan dere lage et hus fra høy og tre? Dere velger den enkleste måten. Jeg synes dere må tenke nøye om. Ta vare på din egen sak, du lille. Og han forteller oss hva vi skal gjøre. Du, din lille gris. De tre små grisene bygde husene sine hver hverandre. Honky bygget huset sitt av høy på en dag. Han hadde til og med startet å sove på høysengen. Og Honky bygget et hus med det treverket han hadde kjøpt. Han var ferdig i løpet av en dag også. Selv dette huset er for mye for meg. Så lenge jeg har tak over hodet, bryr jeg meg ikke om det noe annet. Minky skulle bygge huset sitt av murstein. Først bar han mursteinen, og deretter gravde han en dyp base. I løpet av de neste par dagene bygget han et fantastisk hus med fire rom og en peis av murstein og sement. Etter å ha ordnet i hagen sin på kort tid, sa han at det var nå tide å finne en jobb. Jeg skal bære vann og tre og ta vare på hagene til gamle mennesker som bor litt lengre borte. Jeg drar også til markedet for dem. På denne måten kan jeg være til nytte for alle. Jeg er sikker på at de vil gi meg en tallerken med mat og litt godtgjørelse. Det tok ikke lang tid før den farlige ulven i skogen fikk lukten av de tre små grisene. Først gikk han til Honkys dør. Kjære nabo, min søte nabo, velkommen. Kan jeg komme inn, slik at vi kan bli kjent? Jeg bor rett her borte. Dette må være den ulven som mor snakket om. Det er ikke naboer rundt her. Jeg vet hvem du er, en slem ulv. Jeg vil ikke åpne døren. Ulven ble veldig sint. Kom deg raskt ut derfra. Pusten min er utrolig sterk. Jeg vil puste og blåse ut rett ned. Nei, huset mitt er sterkt. Du kan ikke ødelegge det. Ulven tok et skritt tilbake, trakk pusten dyp, og så pustet han og blåste mot huset med all sin kraft. Høyhuset falt fra hverandre med en gang. Dessuten klarte Honky å stakke av og løp rett i huset til Minky. Minky, ulven kom til meg og ødelagt huset mitt, og så jeg løp til deg. Han er på vei til Honky nå. Lukk døren. Å nei! La oss ringe ham og advare ham med en gang.
Hei, Punky! Gå ut av huset med en gang! Ulven er på vei mot deg! Hei, Minky, er det deg? Som du maser. Huset mitt er solid. Det er på ingen måte han kan komme seg inn. Ulven, som ikke hadde klart å fange Honky, tok han veien rett mot Ponkys hus. Uhu! Noen hjemme? Hei, lille gris. Jeg har en liten gave fra din lillebror. Åpne døren og la meg komme inn, så vi kan snakke litt. Han kunne aldri ha sendt meg en gave, for han sover hele tiden. Uansett ringte brødrene mine meg for å fortelle meg at du kom, din dumme ulv. Jeg åpner ikke døren. Kom deg bort herifra! Så du åpner ikke? Ok da. Pusten min er utrolig sterk, så jeg vil puste og blåse huset ditt ned. Den onde ulven ønsket ikke å gå tomhendt herifra, så begynte han å gi huset et par spark. Etter å ha pustet og pustet på huset, falt huset fra hverandre. Ponky klarte å flykte fra huset og kom fram til Minkys hus. Åpne døren, Minky! Ulven kommer til å fange meg! Vær så snill, fort deg! Minky tok også inn sin andre bror i huset. De tre ristet av frykt. De tre brødrene satte seg ned og begynte å tenke. Jeg tror det er din tur, Minky. Han kommer helt sikkert hit. Ja, det tror jeg også. Vi må bli kvitt denne ulven en gang for alle. Men hvordan? De tre grisene la raskt en plan og begynte å vente på ulven. Da ulven ankom til Minkys hus, ropte han. Jeg vet at dere er der, alle tre. Kom pent ut, eller skal jeg puste og blåse ned dette huset også. Kom igjen, hva venter du på? Bryt det ned hvis du kan. Gå vekk med en gang og la oss være i fred. Den rasende ulven begynte å sparke på døren og veggene. Det var tre låser på døren, men de tre grisene stirret med frykt og klemte hverandre tett mens de så på døren. Ulven sparket og han blåste igjen, men han kunne ikke ødelegge huset. Plutselig hadde ulven en idé. Han skulle komme inn i huset gjennom skorsteinen. Ved hjelp av en stige kom han opp på taket. Han klarte å presse seg inn i skorsteinen og falt sakte, men sikkert nedover skorsteinen. De tre grisene hadde ventet på det øyeblikket. Straks de så ulven oppå på taket, tente de ild i peisen. Siden ulven ikke hadde sett røyk fra skorstein før, han tenkte ikke på at det skulle være brann. Han begynte å brenne med en gang. Han falt rett ned i skorsteinen. Ulven ble så såret at den fløy oppover med så fort som et lyn. Hjelp! Jeg brenner! Hjelp! Hjelp! De tre brødrene ga klem til hverandre i full glede og feiret at de hadde fått ulven av gårde. Endelig er ulvens tid over. Han kommer aldri tilbake. Nå er det på tide å hente moren vår. Huset mitt er ganske stort, og det er et rom for oss alle. Jeg har savnet henne veldig mye, har ikke dere? Her er jeg. Jeg vil aldri være lat igjen. Jeg skal hjelpe med handlingen alltid. Jeg har savnet henne også. Og jeg skal gjøre alt hagearbeid fra nå av. Jeg skal dyrke frukt og grønnsaker og hjelpe moren vår. Ja, vi må alle hjelpe mamma med husarbeidet, så hun ikke må gjøre så mye alene. Vi kan også hjelpe noen av naboene. Honky og Ponky forandret seg på den måten. Alle begynte å se Minky som et godt eksempel. Med denne fantastiske avslutningen hentet dem sin mor og tok godt vare på henne, og de levde lykkelig alle sine dager. Det var en gang, lenge, lenge siden, bodde det en konge i et fjernt land. Kongens yngste datter var veldig, veldig vakker. Faren hennes elsket henne høyt. På bursdagen hennes ga han henne en liten gyllen ball som gave. Tusen hjertelig takk, pappa. Jeg elsker det. Dette var virkelig merkelig. I går drømte jeg at en kjekk prins ga meg den samme ballen som en gave.
Kongen klappet kjærlig datterens hår. Forhåpentligvis vil du en dag gifte deg, vakre jenta mi. Hvem vet, kanskje du vil gifte deg med prinsen i drømmen din? Prinsessen tok den gylne ballen og gikk ut til palasshagen for å leke. Hun kastet ballen i lufta, men hun kunne ikke fange den, og ballen rullet ned i et høyt gressområde nær en dam. Prinsessen fant ikke ballen og begynte å gråte. Hvor uforsiktig av meg! Hvordan kunne jeg ha mistet det? Hva skal jeg si til pappa? Plutselig hørte hun en lyd. Rak! Rak! Vær så snill og ikke gråte! Jeg orker ikke det når jenter gråter! Kom hit! Hva er det? Hvor kommer lyden fra? Plutselig dukket det opp en grønn flask foran henne. Prinsessen så forbauset på det. Hun hadde aldri sett snakkende frosk. En snakkende frosk? Men hvordan? Jeg er en veldig spesiell frosk. Hvis du tillater meg, skal jeg hjelpe deg, min kjære prinsesse. Jeg kan gå inn i dammen og hente gullballen din. Og takk, min far vil sikkert gi deg det du vil til gjengjeld. Hent den gjerne til meg. Nei, jeg vil ikke ha noe fra kongen. Det jeg ønsker er at vi skal være venner. Først når du godtar dette, vil jeg finne og bringe deg ballen. Hvordan er det mulig? Du og jeg, hvordan kan vi være venner? Vel, vi skal spise sammen, sove sammen, rusle i hagen sammen, leke med gullballen din. Og du vil også synge for meg. Jeg har hørt deg. Du har en fantastisk stemme. Den hjelpeløse prinsessen måtte bare akseptere tilbudet. Ok, uansett hva du vil, bare gi meg gullballen min. Jeg kan lure ham på en eller annen måte. En liten frosk kan ikke få meg til å gjøre noe jeg ikke vil. Frosken hoppet i vannet, fikk opp den gylne ballen og kastet den til prinsessen. Prinsessen fanget den, snudde seg og begynte å løpe mot palasset. Hun ville ikke vente på frosken. Frosken sto der og stirret mens prinsessen løp. Neste dag, mens prinsessen spiste frokost med faren sin, kom frosken hoppende fra en av de åpne dørene og hoppet på bordet. God morgen, din majeste! God morgen, prinsessen min! Jeg håper du skal holde ditt løfte, vakre prinsesse! Jeg kom til å ha frokost med deg! Denne frosken snakker. Hva skjer, kjære? Hvilken løfte snakker denne frosken om? Ja, pappa. Han snakker. Jeg ble også sjokkert da jeg så ham ved dammen i går. Den gylne ballen du ga meg falt i dammen. Denne frosken fikk den ut for meg. Ja da, din majestet. Til gjengjeld lovet prinsessen å være min venn. Derfor er jeg her. Vær så snill og tilgi meg. Så, da må du holde ordet ditt, kjære datteren. Straks ble et nytt sted med retter lagt på bordet. Og de spiste frokost sammen. Oi! Jeg føler meg syk. Prinsessen følte seg hjelpeløs da hun ikke ønsket å være ulydig med faren. Den kvelden hoppet frosken på puten ved siden av henne, og de sov sammen. Selvfølgelig kunne ikke prinsessen sove i det hele tatt. Hun lå i et hjørne av sengen til morgen, fordi hun ikke ønsket å være i nærheten av frosken. Dagene gikk en etter den andre. Frosken fulgte prinsessen hvor hun gikk. Den lille frosken kunne også mange eventyr. Om natten ville han fortelle historier til prinsessen. Og på dagtid, mens han ruslet i hagen, la han blomstene han samlet på prinsessens hår. Etter en stund ble prinsessen så vant til frosken at hun ville bli bekymret hvis hun ikke så ham. Hun begynte å være glad i ham.
En kveld sa frosken: «I kveld er det din tur å fortelle meg et eventyr og synge en vuggesang. Moren min pleide å synge vuggesanger hele tiden.» Prinsessen tok frosken i hendene og begynte å synge en vuggesang med sin vakker stemme. Et par tårer rullet ned fra froskens øyne. Da prinsessen så hvor trist vennen hennes var, ga hun ham et kyss på kinnet. Plutselig ble frosken til en kjekk ung mann. Prinsen reiste seg og fortalte prinsessen hvem han egentlig var og hva som hadde skjedd med han. «En ond heks gjorde meg til en frosk. Den eneste måten å bryte forbannelsen var et kyss fra en vakker jente. Takket være deg er nå forbannelsen brutt. Prinsesse, vil du gifte deg med meg?» Prinsessen var i sjokk og prøvde å forstå hva som hadde skjedd. Hun skjønte da at han var prinsen som hadde gitt henne gullballen i drømmen. «Jeg kan ikke tro det, selvfølgelig vil jeg det. La oss fortelle det til faren min.» De gikk straks til kongen og fortalte ham hva som skjedde. Kongen ble også sjokkert, men han var også veldig glad for at den vakre datteren han skulle gifte seg med drømmeprinsen. Prinsessen og prinsen levde lykkelig alle sine dager.